I oppgave 13 så står det at for å bestemme en ukjent vinkel I en trekant, løser Stein ligningen nedenfor. Sinus x over 10 lik sinus til 40 grader over 8. Han får to løsninger. Den ene løsningen x lik 53,5 grader. Og I oppgave A så skal vi bestemme den andre løsningen. Og det her står sannsynligvis I formelheftet ditt. Det står noe sånn som at sinus til en eller annen vinkel, theta, eller la oss kalle x her, siden de har kalt det x, det samme som sinus til 180 grader minus den samme vinkelen x. Så det betyr at hvis han har fått x lik 53,5 grader, så vil den andre vinkelen være 180 grader minus, så det vil være den andre løsningen, 180 grader minus 53,5 grader. Så for å gjøre et forsøk på å ikke drite meg ut helt, så 180 minus 53,5 gjør et lite forsøk på å ikke gjøre noe veldig dumt. Låne 10 herfra, låne 10 derfra. 10 minus 5 5, 9 minus 3 6, vi skal komme der, 7 minus 5 2, 1, så 126,5. Så den andre løsningen da 126,5 grader. Så det vil være svaret på oppgave A. Og, skal vi se, jeg skal sette på pause her og finne en video som jeg vet forklarer det her litt bedre. Der, det var faktisk I IT-kurset, kapittel 6, trigonometri, oppgave, en video som heter Regneregler for sinus og kosinus, og I den figuren til venstre her, jeg vet ikke om du ser det så veldig godt her og nå, men det ikke så viktig. Hvis du ser den videoen, så forklarer jeg nøyaktig hvorfor det her sant. Så det vil være det teoretiske grunnlaget for den oppgaven her. Og så I oppgave B, så står det at, ok, la oss la den der stå. I oppgave B, de to løsningene svarer til to ulike trekanter. Lag skisse som viser hvordan trekantene kan se ut. Og da har vi en trekant som I hvert fall har en vinkel på 126,5 grader, og en annen trekant som har en vinkel med 53,5 grader. Det jo litt lite å gå på. Ah, men det står her at han også har sinus til 40 grader med I utregningen, så det virker som at begge trekantene skal ha en 40 graders vinkel. Da begynner vi å nærme oss noe vi kan bruke. Så la oss først tenke på at vi har en trekant som skal ha en vinkel på 53,5 grad og en vinkel på 40 grader. Så la oss bare starte med en rett linje. La oss lage den litt tjukkere. La oss si at det her sånn cirka 53,4 grader. Skal vi se, blir det her greit? Hvis det her cirka 53,5 grader, og det her cirka 40 grader, eller det blir nøyaktig 40 grader siden det står her, tipper. Da må den her være, ok, vi vet jo at vinkelsummen I en trekant skal være 180 grader, så da må den siste vinkelen være 180 grader minus 40 grader minus 53,5 grader. Så 180 grader minus 53,5 grad vet vi jo 126,5 grader. 26,5 grader minus 40 grader, det blir da 86,5 grader. Og det, ja, den jo litt under 90 grader, så det ser helt greit ut. Ikke perfekt selvfølgelig, men greit. Så det kan være den ene trekanten. I den andre trekanten så skal vi ikke ha 53,5, men vi skal ha 126,5 grader I stedet. Så la oss starte der, og så lager vi noe som kanskje ser ut som 126,5 grad. Og så kobler vi dem sammen. Kanskje vi ikke skal gå så høyt, fordi det virker som alle de vinklene der havna litt, eller begge de andre vinklene så litt mindre ut enn 40 grader, eller gjorde de det? Kanskje hvis vi går
dit, og så ned dit, da kan det her kanskje begynne å se ut som 40 grader. Nei, jeg synes den så litt for stor ut. Ok, det her er rent flisespikkeri, og ikke noe mer enn det. Vi kan gjøre sånn. Så sier vi at det her er... Nei, det her er kanskje nærmere 40 grader, tror jeg. Og så er det her en vinkel som er litt større enn 90 grader. Så 126,5 grader. Og det her er da den siste. Så da blir 180 grader minus 40 grader minus 126,5 grader. Så 180 minus 40, det blir jo 140 minus 126,5. Det blir, sorry for å dritte meg ut, 13,5 grader. Pluss 10, da er vi oppe på 136,5, 37, 8, 9, og halv. Ja, jeg tror det skal være riktig. Så det her er da, ja, da ble det en ganske stygg trekant, altså. La meg prøve å gjøre den litt bedre. Nå er det et spørsmål om stolthet, og ikke noe annet. Så vi skal ha en veldig liten vinkel borti her. Hvordan er det vi må vinkle det benet her da? Hvis vi gjør sånn da, så sier vi at det her er 40 grader, det her er 126,5 grader, og det her er en bitteliten vinkel på 13,5 grad. Så veldig mye flisespikkeri, jeg beklager at det ble kanskje litt i overkant pirkat. Vi skulle selvfølgelig lage skisse, vi skulle ikke lage noe perfekt. Men jeg håper det her var en grei løsning. Og som alltid, spør hvis du har spørsmål.